Tenk det at noen fant på å gjøre alt baklengs. Det må man si er ganske godt komme på. Det er altså omvendt klasserom vi snakker om nå. Undervisningsøkta er nå flyttet hjem til eleven, mens leksene gjøres på skolens. Altså vi har snudd på tingene. Har vi nå kommet til en ønskesituasjon der læreren kommer hjem til eleven med undervisningen, og elevene i stor grad kan styre denne undervisningen selv. Og ikke bare det, elevene får også hjelp med leksene, og det, denne hjelpen får de på skolen. Og de får den av lærer og av medelever. Ganske revolusjonerende med andre ord, eller er det det? Kanskje det bare var en naturlig utvikling, altså en evolusjon? Men en må jo kunne si det at tanken på å gjøre tingene i motsatt rekkefølge, altså omvendt, er jo for så vidt ganske revolusjonerende, uansett hva vi holder på med. Men på den andre siden så kan en også si at tiden var inne for å gjøre et sånt grep som dette her. Teknologien var tilgjengelig. Det er nå snakk om å ta opp undervisningen, forelesningen på video, og gjøre dette tilgjengelig for elevene. Dette er grunnlaget for hele konseptet med omvendt klasserom. Det neste trinnet, det å gjøre lekser, er jo for så vidt ikke et ukjent begrep. Det har man gjort lenge. Det nye nå er at leksene gjøres under veiledning av lærer, og at det gjøres på skolen, og at det gjøres i samarbeid med andre elever. Videre er det også nytt at vi nå setter et navn på denne leksedelen, og at vi setter det i en kontekst. Navnet som vi ofte bruker på dette her er at nå setter vi dette her i en sosial-konstruktivistisk kontekst. Og at vi i stor grad er bevisst at vi lager oppgaver på forskjellige nivåer i Bloom-hierarkiet. I denne modulen skal vi benytte oss av flere typer læringsressurser på nett. Det er snakk om grunnleggende artikler fra 90-tallet, der mye av bakgrunnen for dette med omvendt klasserom ble til. Det handlet mye om at hver enkelt elev, student, skulle få praktisere sin egen læringsstil, siden de da lærer best. Alle skulle ikke tvinges inn i den samme formen, som jo på mange måter har vært forelesningen. 10 år senere ble begrepet «flipped classroom» skapt av et par universitetslærere i USA, da de begynte å gjøre opptak av forelesninger, som de sendte med studenter og elever hjem. Nå var altså teknologien til stede, slik at man kunne realisere mye av den diskusjonen som foregikk 10 år tidligere, om at hver enkelt elevstudent måtte få praktisere sin egen læringsstil. Blant læringsressursene finner du også flere norske ressurser og erfaringer. Et par videoer fra personer som har brukt begrepet «flipped classroom», noen gode eksempler fra en matematikklærer i USA som viser hvor enkelt det faktisk kan gjøres. I arbeidskravet til denne modulen her tar vi tak i del 2 av omvendt klasserom, det vil si den leksedelen, kan vi si. Det er altså snakk om et gruppearbeid der elevene, studentene, skal reflektere over lærestoffet og jobbe med dette i gruppe. I vårt eksempel som arbeidskrav i denne modulen, skal dere lage 5 spørsmål utifra innhold i denne modulen. Dere skal altså jobbe med lærestoffet på den måten at dere skal designe eller lage 5 spørsmål. Disse spørsmålene skal så deles ut til en medstudent som skal besvare disse på best mulig måte. Og dere skal selvsagt bytte på dette. Du som har laget spørsmål skal besvare spørsmål til en medstudent. Så vi får
på en måte paret dere, slik at dere skal gjøre medstudentvurdering av hverandre. Dere skal både lage spørsmål, og dere skal også besvare spørsmål. Så lykke til med denne modulen.